Kjære troende, det er en stor glede for meg å kunne hilse dere den 22. oktober, dagen i dag. Det er 15 år siden biskop Bernt ordinerte meg i Trefoldighetskirken i Oslo, og jeg overtok ansvaret for bispedømme samme dag. Jeg er takknemlig for hans eksempel og for biskop Bernt. Jeg har kjent dem begge meget godt og har lært meget av dem begge. Jeg takker dere for deres forbønn i disse årene, for utallige hyggelige møter, for at jeg har blitt så vennlig tatt imot når jeg har besøkt menighetene. Jeg takker prestene for deres samarbeide, for deres kollegialitet. Jeg gleder meg hver gang jeg besøker en menighet, hver gang jeg har med våre prester å gjøre. Legger til også min særskilte takknemlighet overfor de ansatte i bispedømme. Uten deres samarbeidsvilje, energi og initiativ ville langt fra kunnet utrette så meget som det er gjort i disse årene. Jeg sender også en takk til prestene og de troende i Trondheim Stift. Jeg gratulerer med ny biskop, og jeg gratulerer biskopen med hans stift. Det var alltid en glede å reise til Trondheim. Vi tenker på Trondheim og Stiklestad som Norvegia Sacra, altså det hellige Norge, som vi jo særlig merker ved den årlige Olsok-feiring. Som dere vet, så har Verdens helseorganisasjon mottatt Nobels fredspris, og pave Frans har uttrykt sin udelte glede over denne tildeling. Han gleder seg ikke bare over den summen som helseorganisasjonen får, men for at flere blir oppmerksom på det onde sult er, og det gode vi kan opprette og bidra til å opprette ved vår generøsitet. Og våre midler er store eller små, de hjelper. Vi henleder deres oppmerksomhet mot den norske Caritas, som har mange prosjekter, gode prosjekter i den tredje verden, som har med sult å gjøre, og dere vil, når dette opptaket er over, finne ut hvordan dere kan støtte Caritas, som jeg ber dere som troende katolikker om å gjøre. Jeg ber Gud velsigne dere alle. Jeg ber om deres fortsatte forbønn, samarbeidsvilje, og jeg gleder meg til å møte dere i de årene jeg har igjen i min tjeneste. Takk til dere alle.